Jeg heter Kjetil Aune, 29 år, fra Asker. Jeg jobber i Netcompany som manager. Ja, i Netcompany så jobber vi jo alltid i team. Vi ønsker ikke å selge ut enkelthoder. Det et team fra Netcompany som skal inn og levere om det en tjeneste eller en applikasjon eller hva som helst. Og da ønsker vi også gjerne så langt det lar seg gjøre å sitte ute hos kunden og jobbe tett med kunden. I det samme teamet hver dag, som man blir veldig godt kjent med og blir kjent med kunden. Og sånn kan vi da sammen levere de gode løsningene. Ja, jeg tror noe av det mest spennende med de store komplekse IT-leveransene nettopp kompleksiteten. Da. Det veldig mye som skal på plass. Det mange involverte. Det mye som skal organiseres. Mange som skal jobbe godt sammen. Og det gir både store utfordringer for utviklerne som sitter med de tunge, vanskelige oppgavene, så de får virkelig bryna seg. Det gjelder lederne som skal sørge for at det går rundt, og nettopp det også den dialogen hele tiden har kunden involvert i hva som skjer. Ikke bare kjøre det alene, men å gjøre dette som et samarbeid, da, en veldig stor og kompleks oppgave som gir utfordringer i det daglige, som gjør at man virkelig får pusha seg selv også. Da. Jeg tror det som gjør Netcompany spesielt egentlig at både at man får veldig tidlig ansvar. Hvis man vil, så blir man pusha ut i situasjoner, ikke skumle, men utfordrende, så man lærer mye raskere. Og læringskurven veldig, veldig bratt, nettopp fordi at vi ønsker at folk skal prøve selv, da, og få det ansvaret og lov til å teste ut ting. Og jeg tror egentlig det noe av det som gjør at det en suksess. Da.